Turn around and walk.
blåser det iväg? Ja. Ofta. Thank you.
Ich hab's Knie. Ja, det er ikke noe vær som stopper deg. Det er også derimot. Vue upem upem usas. Melva, hva var det du het nå igjen? Kwasa kwasa. Faktisk kvala kwasa. Sambula sa. Wow. Now what is your name? Yeah. What? How are you gonna spell them? Yeah. Ja. Ta samtøyene, det er tøft inn da. Så vi må komme oss ut til skuddene etter å prøve. Sorry, men det er skikkelig langt, du må forberede deg på det. Ja. Og så er det det vannet, men du svømmer ut. Når du har gjort det, så er det liksom, du er helt tom for alt. Så går det bare sånn. Etter det, for det første er det. Jesus, skal jeg gjøre det helt fort? Ja. Veldig klart for det.